Ja, når det gjelder påkledning, musikk og kroppsbevegelse, så er mulighetene mange. Hei, Egem! Ja, og vi kan vel egentlig si det slik at det stort sett har vært hedningene forunt å kunne foreta usømlige rørsler med underlivet i forbindelse med fremsynging av rock'n'roll-sanger. Dette har vi nå sett en viss forandring på de siste årene, i og med at også andre grupperinger har tatt slike virkemidler i bruk. Og dette begynte i Sverige, sånn som mye annet, med Hekkvist og Tørnkvist, og de andre kvistene i kvisthaugen her borte, som da forsøkte å heve skjørtekanten og utvide utringningen for å få litt mer dreis på budskapet. Nå har ikke jeg mot en skikkelig utringning en gang iblant, med fri utsikt til Silicon Valley, men det jeg ikke forstår er at ikke disse sangtrulten da ser motsetningsforholdet mellom på den ene siden å være ute og vifte med attributtene, og på den andre siden skulle ha et seriøst forhold til Moses og stentavlene, og du skal ikke begjære de nestes, hverken det ene eller det andre. Så dette har jeg skrevet en sang om, fordi dette har smittet over på norsk side, og denne sangen er da prøvesunget for Karsten Isaksen, som var meget fornøyd. Han var faktisk så fornøyd at han skrev 3 bøker og holdt 4 seminarer med en gang. Tensing med puppen i været. Hun kler seg som Madonna. Hun vet hvordan det skal være. Frøken Bibelstripp, Frøken Bibelstripp. Hun er første bekjenner i gospelkoret, med kjolespletten helt opp i hatt og fore. Frøken Bibelstripp, Frøken Bibelstripp. Hun vil at alle mennesker skal stå i stram i vakt når hun går i noe i nærheten av Evas drakt. Og ukepressen går hun på med dødsforakt. Det er bare være litt på skraveren og vise fram navlen. Og hopp og sprett og tjoe hei og 4 kvister deler seg. Så kommer fotografen og stormene hei på deg. Korset rundt halsen, det dingler mellom puppa, så alle kristne gutter blir helt på tuppa. Frøken Bibelstripp, Frøken Bibelstripp. Du skal ikke begjære din nestes ekte make, men det er ikke lett, slik hun erter på seg stake. Frøken Bibelstripp, Frøken Bibelstripp. En liten bønn før kampen har så smått blitt inn, så hun ber veldig smug eller deromkring. Men slik han kler seg, ber han om helt andre ting. Nei, det er ingenting som selger sånn på deilige gaseller, som kan synge i kapelle og riste puppestelle. Og samtidig er bitte lite grann kristen. Hun vet hvordan det skal være. Frøken Bibelstripp, Frøken Bibelstripp. Og denne sangen har han bedt om, og nå har han fått den. Så hurra for Moses og Mosedotten. Frøken Bibelstripp, Frøken Bibelstripp. Sakke to me baby. Frøken Bibelstripp, giver av og Frøken Bibelstripp. Av jord er det kommet, til jord skal det bli. Men i mellom